Hallo, Dag Rune Flåten her. Nå har vi sendt av gårde første pulje med krav til Volkswagen. Og det var de 86 som hadde sendt alle opplysningene. Det er en hel del som ikke har sendt inn alt ennå, og det kommer inn i løpet av dagen også. Men vi tar dem inn neste pulje. Vi måtte få sendt det første. Så 86 stykker ble sendt av gårde i dag. Og har vært i dialog med EU-kommisjonen. Og de vet at de får en kopi av det hele. Så det blir spennende å se. Så nå krever vi altså 2500 euro til hver av de berørte bileierne. Og samtidig så ber vi om en garanti fra Volkswagen på at det er slutt med jukse. Og hvis de blir tatt med buksene nede nok en gang, og det har de jo en tradisjon for, så ber vi om en garanti på at de berørte bileierne som sendte krav nå, at de får 7500 euro til. Så det blir kjekt. Håper det ikke skjer, selvfølgelig. Håper at all juks og fanteri fra Volkswagens side er over. Forever. Men vi får se. Og hvis vi ikke har meldt det på, men tenkt å gjøre det, så er det dieselgate.net. Og hvis du tenker du kan gjøre det på egen hånd, så kan du selvfølgelig det. Du kan sende det til Volkswagen sitt hovedkvarter, sånn som vi har gjort. Og send gjerne en kopi til EU-kommisjonen. De har vært kritiske til dette jukset fra starten. Det var det hele. Ha det bra. Snakkes.